Hei. Video 4 om lån og sparing, det handler om rentedager. Og før du begynner å se denne videoen, så bør du i alle fall vite hva rentedager er for noe. Og hvordan du kan finne ut med blyant og bare haude. Nå skal jeg vise veldig kort hvordan du kan bruke reknearket til å finne ut antall rentedager. Her har vi et eksempel. En pengesum som står på konto fra 20. mars til 16. september et år. Hvor mange rentedager blir det? Altså, hvor mange dager er det fra 20. mars til 16. september? Da skriver vi inn dato for innskudd, det er 20. mars. Da kan du skrive 20.3.17 for eksempel, med punktum og sånn. Da ser du at det blir oppfattet som en dato av reknearket. Det hamner til høyre i cella her. Hvis det har blitt oppfattet som tekst, så har det hamnet til venstre. Det har vi ikke kunnet rekne med. Men reknearket forstår dato. Og så kan du også se her på talformat her nede, så er det sånn datoformat. Dato for uttak, det var 16. september. Da skriver vi 16.9.17. Sånn. Og antall rentedager, da tar vi bare alik. Og så er det den dagen minus den der. Da ser vi at formelen står her. B4 minus B3. Og når jeg tenker på visning og ikke viser formler, så er det 180 dager. Og det er veldig fort gjort, sånn du bruker rekne arket til å finne rentedager.